heter Jon André. Jeg tar en mastergrad her på universitetet. Og hovedgrunnen til at jeg valgte akkurat dette temaet, det er fordi jeg kunne bruke mobilen min i regnet, og at den skal holde seg 100% tørr samtidig. Og det skal vi se at det kan få til. Det driver fukting av overflater, og med det så mener jeg hvordan vann oppfører seg på en fast overflate. Vi har tilfeller der vann sprer seg fullstendig på overflaten, for eksempel skjærgården når vi blir våte. Så har vi tilfeller hvor vann delvis fukter overflaten, det når den legger seg som en sånn halvkule på overflaten. Men i noen tilfeller så har vi ingen fukting i det hele tatt. Det de tilfellene jeg mest interessert i. Fordi det gir utrolig mange muligheter. For det første så får jeg den vannfrastøtende effekten som jeg er ute etter. Men i tillegg så følger det en selvrensende effekt. Og det oppstår fordi når vanndroppen ruller av overflaten så tar den med seg alle urenhetene. Og så sitter de igjen i et ren overflate. Og det ganske kult. Så nå kan du tenke deg da, hvis vi gjør dette med mobilskjerm, så kan du gå ut i regnet, og så vil vanndroppen bare prelle av skjermen. Og så samtidig vil skjermen redde seg selv. Og det ganske stilig, ja. Den teknologien fant vi først i naturen. Dette en lotusplante. Hvis vi zoomer inn på bladet, så ser vi at vanndroppene danner sånne kuler. De vil lett kunne rulle av overflaten. Og ved å kopiere denne overflaten, så kan jeg lage mine egne selvrensende overflater. Så det jeg gjør da, er å bruke samme molekyl som du finner på overflaten her. Ser litt sånn ut. Består av en hydrofil del som liker vann, og en hydrofob del som ikke liker vann. Og ved å ta for eksempel et plastflate, så kan jeg plassere et molekyl på toppen. Sånn her, så den hydrofile delen binder seg til overflaten, og den hydrofobe delen peker ut og sørger for at vannet blir frastøttet til overflaten. Og jeg skal vise dere et videoklipp som viser denne effekten. Hvis det funker. Så her er en av sidene litt av vannet til å bli vannfrastøttende. Det er ganske fint. Så vi har jo fått det til. Hvorfor har vi fortsatt ikke vannfrastøttende mobilskjermer? Jo, det er fordi vi har for dyre og for vanskelige metoder for å gjøre dette nå. Og det er det jeg kommer inn. Jeg må prøve nye metoder, nye midler for å gjøre dette her. Så her ser dere de stoffene jeg bruker med. Det første her ligner veldig på det jeg viste i sted med den hydrofile delen og den hydrofobe delen. Hvis jeg prøver mindre molekyler, kan det da være at jeg får dekket overflaten enda bedre. Det er ting som jeg har funnet av. Jeg har ikke funnet Nobelprisen enda, men jeg har noen resultater. Nå får vi se en videoklipp, og jeg har mine prøver å følge på vannkroppen her da. Og denne prøven her ligger i vater, og likevel så ruller vannkroppen av. Så vi ser at det er flere metoder å gjøre dette på. Så det eneste vi trenger å vente på er en billig nok og en bra nok metode, så vil også vi kunne få vannfrastøtte mobilskjermer. Takk for meg.